står vi her I Apaløkkehallen med Atle Laland Hegeland og Lia imponert stort I dette sluttspillet. Dere kom til semifinalen mot Sarva, men da ble det bråstopp. Ja, vanskelig lag å spørre mot. Trener veldig mye på å holde roller I ballen. Spør mye tversutpassninger, noe vi ikke trent så veldig mye på å forsvare oss mot I serien. Så, men det veldig lærerikt å spille mot lag som såpass mye bedre enn Hvordan synes du det vært å være med I dette sluttspillet for Lia? Det en veldig positiv opplevelse. Det et veldig ungt lag. Vi trener en gang I veien år. Så at vi får til et så bra NM veldig bra å tanke på. Ja. Det mange som har blitt imponert over dere, og dere skal absolutt ha skryt for innsatsen. Så da tror jeg vi sier tusen takk, Atlas, for dere har lykke til. Yes, takk for det.